så kommer jeg over til repetisjonstrening mine. Nei, det var angsten. Ja. Ok, vi skal ta litt grann med lynprosessen. Vi må repetere lynprosessen litt grann, fordi jeg vet det at det er den teknikken som de fleste synes høres mest komplisert ut. Så det er minst sjanse for at jeg tør å bruke den. Så derfor skal vi bruke litt grann mer tid på den. Også for at jeg får repetert det, så ser kameraet mitt stoppe sist gang. Ok, så 5. Ok, da vil jeg straks gå på slide. Det var lynprosessen med de 7 punkter. Og så her har vi da det forenklet punkter for å repetere veldig kjapt. Poenget med den teknikken her, det er at den virker veldig godt for folk som ikke liker å skrive ned. Man kan alltid få pasienter som blokkerer helt på dette med at de vil ikke skrive noe som helst. Ok, så da må vi ha noe å gjøre med deg også. Litt av poenget med å kunne mange forskjellige teknikker, det er at ok, noen liker Swish, noen liker EFT, noen elsker 3 gode ting, de fleste elsker 3 gode ting. Noen synes en negativ, mange positive. Det passer veldig godt til deres stil. Andre liker ikke det i det hele tatt. Det gjør det aldri. Og noen vil aldri skrive noe som helst. Det er bare sånn som jeg oppdager at du kan stange hodet i veggen med folk som ikke vil skrive ned ting. Det er ikke så mye hjelp i. Så den her er veldig fin for den som ikke vil skrive ned. Og den går for så vidt i den samme tradisjonen som Swish og EFT, at her automatiserer vi på forhånd. Sånn at du venter ikke til problemet kommer og så «Åh, nå må jeg gjøre noe, nå begynner jeg å få angst». Neida, dette her programmerer vi på forhånd. Så poenget er at hvis den klarer å finne negative tanker, sånn som typisk «jeg er en dårlig far», «jeg klarer ingenting», «ingen liker meg», «jeg er håpløs» og så videre. Finne tak i en sånn setning, så har du på en måte funnet gull. Det er som en gullklump, psykoterapeutisk. Så, ok, om igjen så sier du til deg selv, jeg er helt håpløs, jeg er helt håpløs. Klart du blir dårlig av det. Du blir dårlig av det, du blir dårlig av tankene dine. Du kan bli veldig glad av en positiv tanke på at, ja, nå er jeg sikker på at jeg vinner i lotto. Eller nå har jeg fått en kjempegod jobb med kjempegod betaling. Yes, wow, wow, wow. Sånn, da gleder vi oss. På akkurat samme måte hvis du går rundt og sier til deg selv dagen lang, du er så håpløs, du er så rotete, du er så håpløs, du er så rotete, og så videre. Så blir vi dårlige av. Så når man finner den der tanken, finner den negative tanken, yes! Ok, da har du på mange måter funnet rota til det onde. Vi kan spørre oss selv til vi blir blå i fjeset hvorfor jeg går rundt og sier at jeg er håpløs. Det er litt som denne psykoanalysevitsen. Vi kan bruke 4 år på å finne ut hvorfor vi begynte å si jeg er håpløs. Men det hjelper ingenting. Vi må gjøre noe med det at vi faktisk går rundt og sier det 400 ganger for dagen. Jeg er håpløs. Det er ikke håp for meg, fremtiden er ødelagt, og så videre. Så når man finner det, så er jeg håpløs. Stopp! Godt, ja. Ristløs. Hva er det sånn morgentrinn, husker jeg alltid denne? Å, ristløs! Det var ikke det andre. Trinn foreldre? Ja, trinn foreldre var det, ja. Kanskje jeg litt ulig gammel. Ok, jeg er håpløs. Stopp! Poenget med at jeg sier dette er litt løst, det er dette med at dere må ta en liten pause etter at dere har prøvd å gå fra det negative til det positive, sånn at det positive ikke blir koblet tilbake inn i det negative, ok? Dere husker hun som gjorde sliss. Det ble bare dårlig av det. For det er koblet tilbake fra det positive inn igjen i det negative. Så alltid fra det negative til det positive, litt løs. Så husker dere den, alt som har litt humor med seg, det husker dere. Ok, så da trener vi på den sekvensen, sant? Sånn som jeg sa, jeg er så håpløs, stopp! Godt gjort. Og gjør et lite poeng at denne stokken skal komme som en, skal vi si på Vestlandet, kvepping. Skal vi si på... Har ikke dere sånne flotte ord her? Skvette. Hæ? Skvette, ja, skvette, ja. Der har du denne lydhermende ord. Skvette, skvette. Tren på denne sekvensen, sånn at denne skvettinga kommer på slutt. Den på den sekvensen. Og så, og her kan jeg bruke en god del tid i terapien på hva er det du egentlig vil ha? Hva ønsker du? Ja, hva ønsker du? Ja. Hva ønsker du? Det var godt sagt. Hva vil du ha? Hva ønsker du? Ja. I stedet fra hodet, altså. Og det kom fra hodet, så sa de... Ja, men jeg synes at du måtte si det høyt, da forstår jeg det. Ja. Altså,
jo mer dere er aktive, som du sier, det er litt kjedeligere å sitte på nettet og kjøre sånn kurs enn å være live. Dere må bruke denne anledningen til å provosere meg, som jeg sier, til å stille spørsmål, til å være uenige, spesielt. Jeg synes det er veldig kjekt når folk er uenige, for da får vi en god diskusjon. Da får vi på en måte satt fingeren på hva er det som jeg kanskje ikke ser fordi jeg er så entusiastisk, men som dere ser fordi dette er helt nytt for dere. Sant? Jeg må bare si det at det er de som har argumentert mot meg, som jeg alltid har lært mest av. Sant? Så dere må bare, sånn som du sa, hvis du aldri finner en positiv tanke, ok, ja, det skjer jo faktisk av og til. Du finner ikke noe positivt i den dagen. Hva skal du gjøre da? Ja? Så sånne spørsmål er veldig viktige. Så dere må ikke stusse hvis dere synes dette hørtes litt urealistisk ut og så videre. Sånn, jeg vet jo hvor urealistisk en del av disse tingene høres ut, men det var bare fordi jeg er så forferdelig nysgjerrig at jeg måtte bare prøve likevel. Så jeg at Fission virker, så jeg at EFT virker. I dag skal vi lære å ta mareritt. Så det suser. Det er så enkelt å fikse mareritt. Og jeg har på en måte alltid visst det, for jeg har tatt mareritt på en session, så er det vekk. Eller 2 eller 3 sessions maks. Men så akkurat i dag så fikk jeg gå og høre på sånne lydbøker som jeg lager meg selv av å laste ned bøker fra Kindle. Så får det over på tekst, og så får datamaskinen til å lese det inn på MP3, og så er det bare til å høre på. Så på den måten så kan jeg oppdatere meg mens jeg sitter på toget. Så i dag har jeg lært alt om at andre folk faktisk bruker som drømmekonstruksjon i traumeterapi. Og det høres for lett ut. Du skal bare lage deg en ny slutt, og så forsvinner mareritt. Og det gjør det. Det gjør det, men jeg vil ikke tro på det. Men kan du det i drømmen? Nei, du gjør det på forhånd. Du gjør det på forhånd? Altså, sånn at hvis mareritt kommer, så switcher hjernen på et annet spor, for å si det. Sånn så går den inn i suksessen i stedet for i liksom døden, for å si det sånn. Ja, men det skal vi komme til senere. Ok, så hva vil du heller ha? Hva ønsker du å ha? What do you want? What do you like? Ok, og der... Nei, hva vil jeg ha da? For eksempel hvis jeg sier alt er håpløst. Så sier dere, nei, det er flott at du setter ord på det. Alltid er det flott at du setter ord på det. Men egentlig så er det viktig at vi snur det rundt til det positive. Hva vil det positive være av å ikke føle seg håpløs? Det er jo ganske logisk. Sant? Det er dobbeltnekting. Det blir å føle håp. Sant? Jeg har lyst til å føle håp. Jeg har lyst til å føle at jeg er ok. Hvis jeg er håpløs, så blir det kanskje jeg er ok. Ikke jeg er perfekt, men jeg er ok. Hvis det finnes ikke håp for meg uansett, jeg blir aldri bra. Ok, da er det det å få håp. Det må bli bra. Så den diskusjonen er veldig viktig. Den er veldig terapeutisk i seg selv. Hva er det du egentlig vil? For mange vet bare hva det vil vekk ifra. Jeg har aldri tenkt hva jeg egentlig vil. Jo, jeg har lyst til å føle meg flink. Det er nesten en tanke som mange ikke synes at jeg har lov til å tenke. Nei, jeg vil bare ikke føle meg så dum. Ok, hva vil du føle deg? Jeg vil føle meg flink. Ok, når du sier hva du vil ha, så skaper du en retning. Hva kan du gjøre for å få til det? Helt praktisk. Og der også blir det en lang diskusjon da. Ok, hva er det du pleier å gjøre? Hva er det som pleier å gjøre at du føler deg så dum? Jo, du bare lar være å snakke. Og da får du aldri sjansen til å se at faktisk man synes det var bra det du sa. Ja, ok, så hva kan du gjøre når du føler deg dum? Ja, kanskje prøve å gjøre noe som du allerede er flink til. Så i punkt 3 og 4 så får dere gode diskusjoner før en faktisk begynner å si at nå skal du gjøre denne teknikken hjemme så mange ganger som du kan til neste gang. Og det er ikke uvanlig at folk, spesielt hvis de går på disse ME-kurser til Phil Parker, det koster vel 12 000 kroner for 12 timer gruppeundervisning. Det er ikke individuell engang, 12 000. Og folk bruker sine siste sparepenger, sånn at de går på uføretrygd, de bruker sine siste sparepenger, kanskje samler inn penger for å gå på disse kursene. Da gjør det teknikkene. Da kunne du fortalt deg hva som helst, og de ville ha gjort det. For jeg kan ikke være så dum at jeg bruker så mye penger som gjør det til teknikken. Sånn at det at folk får gratis behandling av dere i kommunene er litt dumt. Sånn at det skulle helst ha kostet det litt grann. Da ville de gjort mer av det dere foreslår. Ok, men i alle fall, de som da går på disse dyrekursene, de oppdager jo det at de har disse henne selvsaboterende tankene med jeg klarer ingenting, jeg blir aldri bedre og så videre. 400-500 ganger for dagen.
minst. Det er sannsynligvis mer hvis vi tenker at vi har 60 000 tanker per dag, og av de så er 95% akkurat de samme tankene som vi hadde i går. Ja, da er det sannsynligvis opp i tusentallet på disse her små selvpiskende tankene som vi har. Ok, så da blir poenget det at dere får det til å skjønne. Hei da, velkommen, velkommen. Får det til å skjønne hvordan dere skal gjøre dette her. Gå gjennom et par eksempel. Gjerne finne ut hva skal du gjøre i nummer 4. Og nå må dere huske det at dere har mange ting som dere kan gjøre i punkt nummer 4. For eksempel er negativ mange positive. Hvis de blir veldig nedfor, jeg kan ingenting, jeg er ikke verdt noe. Ok, punkt nummer 4, når du får den denne, stopp, godt gjort. Hva skal jeg gjøre? Jo, jeg skal skrive det ned, og så skal jeg prøve å finne et par positive. Det er en av de tingene du kan gjøre i nummer 4. Det kan være, som jeg sa, du kan male, du kan spille litt musikk, du kan... Hvis plystring gjør deg glad, så plystrer du. Hvis litt dansetrinn får deg til å bli happy, dance a little bit, sant? Og der kan dere utnytte det at følelser ofte sitter en god del i kroppen. Ofte så har jeg fysioterapeuter på disse kursene her, og de skjønner det med en gang. Sant? De ser jo dette her til daglig. At kroppsholdning og for eksempel sånne ting som å danse er assosiert med glede. Så hvis dere skal føle dere vel, så ja, litt sånn danseaktige bevegelser, eller bare en sånn kroppsholdning som er positiv. Husker vi hadde en som ble veldig artig da jeg jobbet på DPS. Så snakket jeg om dette her med kroppsspråk. Og så fant vi ut hva skal en gjøre for å ha et selvsikkert kroppsspråk. Ja, du kan herme til folk som ser veldig selvsikre ut. Bare prøve å sette kroppen din i den tilstanden. Og da har jeg en favorittperson, filmstjerne, som ble veldig morsomt da. Steven Seagal. Noen dere som har hørt om han med hestehalen. Han med ett uttrykk. Ja, han med ett uttrykk, ja. Steinansiktet. Ja. Han er ikke verdens beste skuespiller, men han er så suveren i det han gjør. Denne ekstreme selvsikre holdningen. Og han går inn i en bar og skal bli angrepet av 5 kinesere. Sånn. Så vi tok det sånn at når vi møtte hverandre i gangen der på DPS, så sa vi «Walk like Steven». Sånn, yeah! Self-confident. Senere skal vi komme tilbake til Steven Seagal faktisk, på noe som heter rescripting. Der kan vi bruke stimulus fra filmene til noe så grotesk som Steven Seagal. Ok. Så hva vi kan gjøre for å få det til, altså hva slags konkret ting vi skal gjøre. Ok, så fordi jeg vet det at dette her er sannsynligvis den teknikken som dere vil kvie dere mest på å prøve å gjøre med folk, fordi den høres litt komplisert ut, så vil jeg at dere skal ta den her som 2 og 2. Kanskje bare prøve 5 minutter på vei. Og så forklare teknikken, forklare hva som er poenget. Vi lager en ny sånn tankebane fra den negative tanken, stopp, til den positive holdningen. Positive handlinger. Fra den negative tanken til den positive handlingen, og så videre. Ok? Prøv å finne noen, hvis det er mulig å finne noen dere ikke har vært sammen med enda, så hadde det vært veldig fint. Er vi klare i dag? 3, 5, er vi 10 i dag, ikke det? Ja, nå blir det 2 og 2 da. Ja, prøv å finne en ny. Prøv å finne en ny. Så får jeg ikke bra ut.
ikke sant? Jeg tror at sånn du gjør det, altså at man først ja, ikke sant? Ja, det tenker jeg jo hvis sånn for det tenker jeg sånn ja, også dette var jo en